desperant. Nei, Harry, konsentrer deg. Hambusen har tatt form av en desperant for å utnytte frykten din. Når det flere desperanter, eller som i dette tilfellet hambusser, kan det hende du ikke kan flytte deg rundt i rommet. Bruk en perfekt vergeformel på hambusen for å paralysere den midlertidig. Bruk perfekte formler på alle hambusene før virkningen av formelen får tid til å gi seg. Vent til meg! Det ser ut til at du behersker formelen. Supert! Åh, et samlekort også! Det var nødvendig å finne ut hvordan du ville reagere hvis du ble overrasket av desperantene. Du greide deg helt fantastisk. Takk, professor Lupus. Etter antidesperant-teamen spurte Harry professor Lupus om det var sant at Sirius Svart og faren til Harry hadde vært venner. Professor Lupus ble usikker av spørsmålet. Det eneste han ville si var at han hadde kjent Sirius en gang for lenge siden, eller i hvert fall trodd at han hadde gjort det. Skorpus er borte! Og vet du hva jeg fant på gulvet? Kattehår! Oransje kattehår! Du mener vel ikke at skjevskank? Jeg hørte det nettopp nå! De skal henrette Buknem fordi han angrep Malfang! Nei! Det kan de ikke gjøre! Dette er Malfang sin skyld! Det er han som skulle bli straffet! Det må da være noe vi kan gjøre! En anke! En anke? Det er løsningen! Jeg er sikker på at jeg har lest om urettmessig behandling av hypogrifer et sted. Vi kan sette på biblioteket! Jeg blir med, men jeg har fått nok av den monsterkatta di, Hermine! Jeg lurer på hvor Madame Knipe er. Kanskje Skjevskank tok henne også? Vet hun ville latt oss kikke bøkene om urettmessig behandling av hypogrifer? Det er en nødsituasjon! De er i lovboksamlingen der borte, men det er låst. Det må da være en annen måte å komme inn der på. All right, men kan vi prøve å gjøre dette uten å lage bråk? Bråk? Hvem sier at vi kommer i bråk? Få oss opp til lovbøkene på, Ronny. Ok.
Ronny. Du og Harry passer på at det ikke kommer noen. Vi roper hvis Madame Knipe kommer. Fant du noe som kan hjelpe oss med å redde Boknebb? Ja, og jeg har allerede vært og skyggrydd med boken. Nei, vent nå litt. Hvordan gjorde du det? Vi gikk jo nettopp fra hverandre. Vel, jeg tok en snarvei. Kom igjen, vi må ikke komme for sent i formeltimen. Det er rett her borte. Ek! Få disse fæle greiene bort, eller? Løp, den helt gal! Kanskje vi burde ta en kikk? Burde ikke vi vært i formeltimen nå? Jo da, men jeg tror vi har tid til å lære den greia en lekse, hva det nå enn måtte være. Det er opp til deg, Harry. Monster som ligner på en bok der inne. Jeg håper dere er her for å hjelpe til. Du får et samlekort hver gang du greier å ta alle sidene. Det er 5 kort til sammen. Ta det rolig. Vi skal ta oss alle. Lykke til. Jeg skulle gjerne hjulpet til, men jeg er forsinket. Ja, det stemmer. Veldig forsinket. At vi kunne vinne alle 5 kortene i settet, bare vi kan ta rotta på den greia. Vel, vi får se å komme oss til formeltimen. Hallo, Gunnar. Hallo, Gunnar. Skal dere til formeltimen?
Det I andre etasje, ikke sant? Hei alle sammen, jeg professor Pirvip. Velkommen til formeltimen. I dag skal vi lære en meget nyttig formel som heter Frisius. Skal vi se, hvem har lyst til å demonstrere? Harry Potter, en bra mann for jobben. Hvis du vil være så vennlig å gå gjennom døra her, så kan vi begynne Frisius-utfordringen. Frisius meget nyttig I flere situasjoner, Harry. Skal vi begynne med Amazonas salamandre? Vær forsiktig, Harry. Du må både slukke flammene og slå ut salamandren. Prøv da vel. Gikk fra meg. Frisius, bra jobbet, Harry. Nå kan du prøve å bruke frysjusformen til å frysje vannet. Frysjus! Strålende! Wow! Det ble til is! Og nå kommer det beste, Harry. Du kan ta deg en aketur. Du bruker piltastene til å styre. På pil opp for å øke hastigheten, og på pil ned for å bremse. Kom igjen, jeg ser deg når du kommer frem. Thank you.
noe. Ikke se på. Thank you.
gjennomført Frysius-utfordringen. Nei, men du fant jo ikke alle utfordringsskjoldene. Det var synd. Nå vel, kom tilbake hvis du vil prøve utfordringen en gang til. Finn alle 10 utfordringsskjoldene, så får du en tur I bonusbønderommet. Takk, professor Pirvimp. Jeg kommer tilbake senere. Nå, hvordan var det? Har du lært å fryse ting? Jeg kunne skli rundt overalt. Åh, fett! Og så de andre på størrelse med Gygrid! Blå eller røde? Det kanskje ikke så farlig, antar jeg. Du kan prøve Frysius-utfordringen en gang til, Harry. Eller vi kan komme tilbake senere. Til tross for den farlige gjesten som lusket rundt på Galtvort, insisterte Harry på å besøke Gygrid. Han var spent på å få vite resultatet av rettssaken mot Bokneb. Var det? Jeg tror det. Stakkars Bokneb! Stakkars Gygrid! De har henrettet Bokneb. Se, det Skorpus! Der ser du, Ronny. Skjerskang var uskyldig. Noe skikkelig råtte. Ronny! Harry, pass deg! Prøvdepilen! Hvis den hunden kan komme seg inn, kan vi også. Jeg lurer på hvor denne tunnelen ender opp. Jeg vet ikke, men vi må hjelpe Ronny. Hørte du noe? Åh, nei! Et forhekset skjelett! Vi må bruke staven samtidig! Vik fra meg. Ikke sant? Tror det var alle.
går bra, men jeg kan ikke finne noen vei opp. Fortsett å lete. Jeg skal se om jeg kan finne en vei ned. Hvordan kommer vi oss over her? Drago Forsero! Typisk. Jeg håper det går bra med Ronny. Hva
dette for noe, tror du? Det må jeg tenke litt på. Ikke være redd. Sirius Svart ikke den du tror han Og Scorpus, han ikke noe rotte. Han en trollmann som heter Petter Pittelpytt. Hæ? Se! Det ikke som du tror! Pittelpytt en animagus. Det var ikke Sirius Svart som forrådte foreldrene dine, Harry. Det var Pittelpytt. Petter Pittelpytt hadde ikke bare forrådt Jakob og Lily Potter og overlatt dem til Voldemort, men han hadde også fått det å se ut som om Sirius Svart var spionen til Voldemort. Det ble bestemt at Pittelpytt skulle tas med tilbake til Galtvort og overlates til Humlesnurr. Men det var nok en hemmelighet som skulle avsløres denne natten. Hva det? I hvert fall. Professor Lupus en varulv?
hørtes ut som en hund. Det må være han. Gå og hjelp, Sirius. Jeg skal ta med Ronny. La ham være! Han uskyldig! Som hjalp ham. Var det faren hans? Nei, det kunne det vel ikke være. Harry, går det bra? Hva skjedde? Går det bra med Sirius? Hvor Ronny? Madame Pomfritt sier at Ronny kommer til å greie seg. Han trenger bare å hvile seg litt. Dessverre går det ikke så bra med Sirius Svart. Han låst inne I et av de høye tårnene. Snart blir han overlatt til desperantene. Det ingenting jeg kan gjøre for å hindre det. Men han uskyldig! Jeg tror deg. Men det vi trenger mer tid. Men... Åh! Tidsvenneren! Tidsvenner? Mer enn ett uskyldig liv kan reddes I kveld. Jeg hadde tenkt å fortelle deg, etter hvert. Professor McSnurp lot meg låne denne tidsvenneren. Jeg har brukt den hele året for å kunne gå tilbake I tid og være med I flere timer. Det forklarer en del. Vi kan bruke den til å redde Buknebb. Og så fly på ham opp til tårnet og redde Sirius. Et sted der inne. Det veldig stille. Du sikker på at du har satt tidsvenneren til riktig tidspunkt? Se, der Buknebb. Supert! Vi må finne en måte å komme til ham på. Det må være en måte å få denne plattformen til å bevege seg opp på. En eller annen vei ut. Gikk fram! Dra, hvorfor skjer det? Thank you.
men den er for høyt oppe. Se hva som der inne. Jeg går og ser om vi får tid til å redde Sirius. Vær forsiktig, Harry! Mens han fremdeles brukte magien i tidsvenneren, gikk Harry tilbake til innsjøen.
Han måtte vite hvem som hadde manet frem skipsvergen som hadde reddet ham fra desperantene. Hadde faren hans kommet for å hjelpe ham? Hadde Jakob Potter brukt formelen som hadde reddet Harrys liv? Det var da han forstod det. Han hadde ikke sett faren sin. Han hadde sett seg selv. Harry, du manet frem et skyttsverge som jager bort alle desperantene. Det skikkelig avansert magi. Jeg visste jeg kunne greie det denne gangen, fordi jeg hadde allerede gjort det. Høres det fornuftig ut? Harry, vi må redde Sirius fra tårnet og komme oss tilbake til sykestua før noen oppdager at vi borte. Greit. Kom igjen. Øyeblikk. Fort, kom igjen. Hvordan kan jeg få takket? Kom Kjør! Igjen. Vi kommer til å møtes igjen. Det ingen tvil om at du sønn til faren din, Harry. Nyheten om at Sirius Svart hadde greid å flykte spredde seg på skolen som ild i tørt gress. Ingen skjønte hvordan han hadde greid det. Harry, Ronny og Hermine holdt det de hadde opplevd for seg selv. Dessuten var det eksamensdag, og ikke alle tre var like godt forberedt. Jeg kan ikke helt forestille meg hvordan du skal greie å stå til eksamen, Ronny. Du har ikke åpnet en bok! Jeg? Hva med deg? Du har brukt hele tiden på å forberede deg på å forsvare Boknebb. Nei, men Ronny, jeg da ikke helt dum heller. Jeg brukte selvfølgelig tidsvenneren for å få mer tid til å lese. Jeg akter å få perfekte karakterer. Hun har alltid et svar på lager, hun. Dårlige nyheter, Ronny. Frakt jo hitoditus-eksamen din her først. Vi må forte oss opp til professor Lupus. Skal
Skal vi bruke snarveien gjennom portrettet? Eller trappen? Hørte du om Sirius Svart? Hallo, flyktet! Og det har hippogriffen vi skulle henrette gjort også? Vet du hvordan Sirius Svart kom seg unna? Jeg hørte at noen drev vekk alle desperantene de hadde sendt ut for å fange ham. Hei, Potter! Interessert i å kjøpe et samlekort? Avtale! Vær så god, Harry. Hei, Harry! Her borte!